skal jeg se nå? Tell til fem. Men. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det er godt kørende. Magnus? Jeg er faktisk med på Brixen, men jeg vil si den som er mest nå, er Mikkel. Han er hele tiden på Brixen, altså. Mikkel Vestergaard. Nei, men det, han er jo skadet hele tiden. Altså, det er helt vilt. Og han skal ha behandling før trening, efter trening, altså senere på dagen. Så jeg tror han ringer vår fysioterapeut hele tiden. Og så er han nede på MCare for behandling. Så han er helt klart, vi kaller han bare Mr. Brix. Mest bling. Skal du si Eddie, eller? Ja, ikke noe. Ja, ja, han har jo den gangsterstilen. Så ja, vi sier Eddie. Har du lagt merke til noe, eller? Nei, ingen spesielt. Merkeligste vane. Den er svær, altså. Det merkeligste ritualet, det... Ja, men altså, Jakob, han må alltid gå sist ut når vi har kampdag, hvor vi står nede og skal gå ut på banen. Så har han nødt til å stå bakerst, virker det som. Han sender alle foran og, nei, jeg skal stå bakerst. Og så har vi Jonas Knudsen, som skal alltid ønske hell og lykke rett innen kampen starter. Og det må han, altså, han må hilse på alle sammen. Så det synes jeg er de merkeligste ritualene. Troppens. Hårhud. Altså, som er mer macho, eller? Ja, men så må vi si Jens Bertel. Han er litt den gamle skolen, den old school. Hvor han elsker å gå til i taklingene og tror han er en mann, du vet. Ja, jeg skulle se Jens også. Showeste hår. Hva sier du? Du har jo fått en ny frisyre i dag. Men det ser godt ut. Showeste hår. Det må jeg si... Fella. Han er mye opptatt av sitt hår, altså. Går hele tiden i speil og fikse på det. Så jeg sier Mohammed Fella. Nei, men det er jo noe Fella også, skulle jeg si. Største. Som snakker mest, altså. Ja, det er helt klart Mikael. Mikael og Jakob. De snakker hele tiden. Bare piss og lave show hele tiden, så... Han snakker jo en hel del, altså. Han har, jeg vet ikke hva det heter i Danmark, men ADHD, altså. Han kan ikke sitte rolig. Så, ja. Nei, helt klart Mikael. Han har problemer med det, altså. Å være rolig. Ja, nå har jeg vært her en tid, så jeg føler jeg forstår dansk godt. Jeg har vel visse problemer, men det blir bedre og bedre, tykker jeg. Programmet blev præsenteret af Oddset.